Jordan med der en av motstånd med det 10 poeng. Og det Vita Åsund der som mister starten litt grann. Victor Colliander får seg omgjørende, men må åpne seg inn døren. Vita Åsund går med oppgjørende igjen, medan han hadde Victor Colliander. Ganske fjell her ut på banan. Hvordan lykkes, men det var bra av han å ta räcket i varje fall. Fram i ledningen så är det Vita Åsund i korsrum mot Kovar med Vita i banan på andra banan. Vi får in Joel Strandberg på andra platsen och